Da kan vi ønske velkommen til en ny episode av Pod Britannia, en podcast fra britiskpolitikk.no. Jeg heter Trine Andersen, og i dag jeg så heldig å ha med meg Jostein Pedersen, og vi skal snakke om en mann som ble 80 år i sommer, som debuterte, som hadde sin første hit faktisk i 1965. Det mange ti år siden. Det selvfølgelig Tom Jones. Det det, og det skal være en stor ære for meg å komme med Tom Jones. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order! Ja, Jostein, hva slags forhold har du da egentlig til Tom Jones? Du jo programleder på Radio Vinyl, som spiller mye gammel pop. Jeg vil tro du også spiller en del Tom Jones. Å ja, han jo virkelig en av våre faste. Og han har jo alltid hatt et stort publikum i Norge, det må vi jo ikke glemme. Og han slo jo gjennom da på midten av 60-tallet. Og holder fremdeles på den dag i dag, og samler et stort fjernsynspublikum med disse her talentshowene sine på TV. Ja, The Voice. The Voice, UK, det. Ja. Ja. Mm. Og så tror jeg vel kanskje litt spesielt for et norsk publikum, vi har tatt ham til oss. Han jo en Norges venn, han har jo vært her utallige ganger. Fordi at jeg tror det har noe med den der nærheten til livet hans selv. Altså han var jo en fattig gutt fra Wales, og Wales i den perioden var jo preget av, altså enten jobbet du i gruvene, eller så kom du deg ut, og gjerne på båtene. Altså Cardiff var jo en av verdens største havnebyer på linje med Liverpool. Så hadde vi litt det samme i Norge, altså du jobbet i handelsflåten i gamle dager, på den tida. Og dette gjorde jo Tom Jones og hans familie, han vokste opp med amerikanske rhythm and blues og soul og ikke minst country and western. Og i ettertid så kan man vel si at Tom Jones har vel prøvd seg på absolutt alt, altså. Ja, altså, i går så brukte jeg nesten dagen på å høre på Tom Jones, finne klipp på YouTube, og jeg ble overrasket. Så faktisk han hadde sunget duetter med folk som Janis Joplin. Ja. Det overrasket meg, for vi tenker jo gjerne på Green Grass of Home og Delilah og sånt, men han jo langt mer mangfoldig enn som så. Ja, han det, altså. Og når man begynner å grave, det mye country and western, det mye gospel. Det betydde veldig mye under oppveksten. Han jo oppvokst i gutter kor, som de fleste valisiske menn. Ja, valisere liker å synge. Ja, de gjør det. Ja. Så det er klart, og det kom, og han sa vel en gang i et intervju at du kommer jo aldri utenom valiseren i meg, for den der, uansett om jeg bor i Bel Air, eller om jeg bor i London, eller hvor som helst, så den der. Men skal vi ta det litt sånn kronologisk her? Han altså født i Wales i 1940. Det han, ja. Far hans var gruvarbeider. Og der vokste han opp, og allerede 16 år gammel så gifte han seg. Ja, Melinda. Ja. Melinda, ja. Du vet sikkert litt mer om henne. Ja, de var jo gift helt til hun gikk bort i 2016. Og hun var jo, holdt på å si, ikke akkurat med på alt da, men hun var jo med på flyttelasset og sånt. Og hun var overbærende og fant seg i hans ganske sånn viltre livsførsel når det gjaldt showbiz og Las Vegas og fotomodeller og sånt. Men de var altså gift hele tiden, og de fikk en sønn, Mark, som senere ble hans manager som voksen. Og jeg tror faktisk han manager ennå, eller i hvert fall har en finger med i spillet. Og det tror jeg også noe der med å... Han var jo et offer for sin tid, ikke sant? Hvis man skal si offer da. Men det var jo sånn de gjorde det. Ok, har du fått en jente i ulykka, ja, så tar du ansvaret for det. Og det var det han gjorde. Mm. Og siden så vet vi ikke om han har fått flere jenter i ulykka, men... Jo, han har visst det. Men han er jo kjent for sine utallige kvinneaffærer. Han det også. Jeg tror han må vel si at han byr på seg selv. Altså, han jo sånn som vi forbinder med Tom Jones. Altså, det åpne skjortebryst, og det trange bukser, og selv i hans alder
Ja, det er det. Men det som er fantastisk med ham, nå hørte jeg et opptak som var gjort faktisk tidlig på år i år, men han har jo beholdt stemmen sin. Han er 80, men han har jo en fantastisk stemme fremdeles. Ja, og vet du, det tror jeg har noe med det der valisiske guttekoret å gjøre. Altså, det er klart du lærer en teknikk og en, ikke minst en ydmykhet både for det melodiøse og selvfølgelig teksten, hva du faktisk skal synge. Og det som er artig, for eksempel å jobbe i Radio Vinyl, det er at vi har jo et litt mer vitenskapelig forhold til mye av musikken vi spiller, men når du hører på Delilah, så er jo det rett og slett den verste kriminalromanen du kan tenke deg. Altså, det er altså så mye blod og drap og gørr og alt mulig, og det ble en av hans største hits. Og så er det altså en allsang av en helt spesiell karakter, som jeg tror alle kan. Ja, jeg hørte et opptak i går fra faktisk 1999, en landskamp på Wembley mellom England og Wales, der Tom Jones sto og fikk hele Wembley med på en allsang av Delilah. Det var helt fantastisk når du tenker på innholdet. Ja. Hvis du leser den teksten, det er jo rett og slett litt grotesk. Den er det, altså. Og på den andre siden så har du der hvor alle sammen blir fryktelig rørt, altså når han synger Green, Green Grass of Home. Altså hvis vi lukker øynene, og vi behøver ikke å være valisere, men det er klart vi ser for oss det valisiske landskapet, altså det han har hjemlengsel til, og så kan vi gå inn i oss selv at ja, kanskje vi alle har en hjemlengsel til et eller annet sted, og så er det et veldig fint bilde på akkurat den lengselen. Mm. Og ikke minst stemmen, ikke sant? For han mener virkelig det han synger der. Ja, når du snakker om green Grass of Home, så sang faktisk Tom Jones den da det valisiske parlamentet ble åpnet ja, i 1999. Da var både dronning Elisabeth og da var en statsminister Tony Blair til stede, og 12 000 valisere som selvfølgelig sang med. Ja. Men det sier vel litt grann om dette bankende hjertet for Wales også, som du begynte å snakke litt om. Ja, men når du sier det sånn, han er vel også en av de veldig få stjernene som man forbinder med hvor han faktisk kommer ifra. Altså, Tom Jones er ifra Wales, derom hersker det ingen tvil, ikke sant? Så har du Sean Connery er skotte, det vet vi også alle om. Altså, han er ikke britte. Men han har jo bodd i Los Angeles i veldig store deler av livet sitt. Han flykta vel på grunn av skattemessige årsaker i sin tid, gjorde han ikke det? Flykta han ikke bort? Det var midt på 70-tallet. Det var jo Harold Wilsons regjering, og de kom jo med denne rikmannsskatten, og da flyttet han i protest, og så tok han kona med seg og sønnen, og så flyttet han. Og det kunne han for så vidt gjøre, for han hadde jo noe å gjøre der, og det var der han begynte med sine show i Las Vegas, og hvert eneste år siden 1967 har han altså hatt show i Las Vegas. Så kan man si, ja, det var gode penger og sånt, ja, men gakk hen og gjør like så, altså. Og det gjorde han fordi at han elsket det, og selvfølgelig at publikum visste at en gang i året så er Tom Jones der, og dit skal vi. Ja, men det sies jo at dette hjemmet hans i USA var veldig preget av det britiske, og du har fortalt meg at han blant annet kjøpte en telefonkiosk som han plasserte der. Kan du ikke fortelle den historien? Ja, han kommer jo altså fra landsbyen Pontypridd, så nei, dette var jo i moderniseringen, ikke sant? Han flyttet jo til Amerika, til Bel Air, hvor han bodde, og så skulle de jo legge ned alle telefonboksene i Storbritannia, for det hadde man ikke bruk for når mobilen var kommet, ikke sant? Og da ble altså han så rasende altså, at han tok og kjøpte telefonboksen i landsbyen sin, ikke sant? Og fikk den altså i full stand, ikke sant? Og fikk den altså fraktet over til Bel Air. Så der sto den ved siden av svømmebassenget i Hollywood. Og det er klart, da er det jo et hjerte som banker, ikke sant? Og det synes han var det naturligste ting i verden. Det er klart han skulle ha med seg en flott gjenstand som han kunne huske fra sin barndom. For jeg kan tenke meg at da han vokste opp, så var det å ha telefonboks, det var jo et møtested, ikke sant? For da var du kanskje ikke gammel nok til å gå på puben og sånt, men så det var der folk møttes, og det var den daglige nyhetsbørsen, ikke sant? Så det er klart at der var det mange minner som bare... Kanskje der han har ringt til Linda også i sin tid? Ja, det kan godt tenkes, jeg har tenkt på det. Ja, men du, Jostein, både du og jeg har jo faktisk møtt Tom Jones, vi. Ja.
Jeg vet ikke, når gjorde du det? Jeg bodde jo samtidig i London på begynnelsen av 2000-tallet. Du bodde der mye lenger enn meg, men var det da du også møtte ham? Ja, det var som journalist, så det var jo veldig sånn profesjonelt, kan du si. Og han var jo veldig proff, og han var jo akkurat sånn som Tom Jones skal være, må jeg jo si. Så man blir jo aldri skuffet. Men det jeg, i alle årene i Storbritannia, det man merker, det er jo at det er noen artister som du ikke spøker med, fordi at de er så langt inne i folkesjelen at alle har et forhold, enten godt eller dårlig, men i dette tilfellet veldig godt forhold, til for eksempel Tom Jones. Så han var jo en del av den der brittiske hverdagen. Og det må jeg si, det er alltid stort å møte slike folk, for da skjønner du hva de er laget av. Det er ikke bare den siste slageren, det er liksom noe mer. Nei, jeg må nesten fortelle da jeg møtte han, for da fikk jeg nesten litt panikk, for dette var i 2002. Og det som da var vanlig på den tiden var jo at, eller som sikkert også er vanlig fremdeles, at når journalister skal møte sånne store stjerner, så er det ofte 4-5 journalister som møter de samtidig i 20 minutter og får kanskje stilt ett spørsmål hver. Ikke sant? Det er vel nesten bare TV-journalister som får møte sånne stjerner one-to-one. Og da jeg sto i heisen opp, husker jeg, på dette luksushotellet, så spurte jeg hans assistent nå, hvor mange er vi i dag? Og så hun på meg, så sa hun, det er bare du. Ja. Og så sa jeg, hvor lang tid har jeg da? Ja. Nei, en halvtimmes tid, og jeg må bare si, da tok panikken meg. Jeg tenkte, hva skal jeg spørre Tom Jones om? Jeg hadde forberedt to spørsmål. Ja, så tenkte jeg da at jeg får bare prøve å sette stemningen litt da, så da fortalte jeg ham at en av de første albumene jeg faktisk hadde kjøpt som 12-åring var Tom Jones Live in Las Vegas, og det tror jeg han syntes var såpass moro, at dermed var det faktisk gjort. Så vi satt her og snakket i over en time faktisk, og han var jo verdens mest hyggelige, veldig selvironiske mann, og det er kanskje den selvironien som gjør at han har klart å overleve. For jeg mener, når damer kaster truser etter ham på scenen, så må du vel ha en viss form for selvironi også. Ja, og tror du ikke det også er den der engelske væremåten nå, ikke sant? Jo. At man har litt sånn, man ser seg selv utenifra. Ja, men det i hvert fall, det var et møte som jeg husker, og jeg angrer enda på at jeg ikke fikk tatt et bilde av oss sammen. Jeg fikk autografen, men, men ikke det. Det gjorde jeg ikke. Dette var jo før mobilene og selfier og alt mulig sånt. Men minnet sitter godt oppe i hjernen min i hvert fall, så... Det skjønner jeg godt, og jeg tror kanskje det er mye av hans hemmelighet. Det er jo, for det første har han jo holdt på i alle herrens år, men det der hvor variert han er, altså de forskjellige stilene, altså det er country, og det er gospel, og det er som det vi kaller for slagermusikk, ikke sant? Og så er det jo disse her praktfulle, store balladene, altså du gråter jo og hikster når du hører dem, ikke sant? Altså det der, han er så... Versatil er det heter, og det er det ikke mange som klarer altså, å mestre og beherske alle disse stilartene. Nei, for det er jo veldig lett på en måte å bare avfeie Tom Jones og tenke han er bare disse store balladene, han er Delilah, han er The Green Grass of Home, men han er jo så ekstremt mye mer enn det. Absolutt. Og det er vel noe dere kan vise i Radio Vinyl i hvert fall når dere spiller da. Nei, og der må jeg jo si at man går litt man får litt god oppdragelse, fordi at det vi må skjønne, det er at det er klart vi er en radio, vi skal spille musikk, men det vi forvalter, det er jo folks minner. Altså, de husker nøyaktig hva de gjorde, hva de hadde på seg, altså de husker noe med sangene sine. Mens for eksempel en moderne popstasjon, det er jo vi som skaper minnene. Og dermed så har vi det på en helt annen måte, og så må vi ha respekt for det, at hva folk husker med denne sangen, det skal vi på en måte bygge opp om, ikke sant? Ja, det var den sommeren. Det var den første sommeren du gikk med slengbukser, og det er vi veldig glad for. Men skjønner du, sånne minner blir veldig viktige for folk. Ja. Men får du mye reaksjoner også fra folk når du spiller for eksempel Tom Jones? Vi får vel mest reaksjoner hvis vi sier noe feil. Ja, det kan jeg tenke meg. Ja. Og sånn skal det jo være. Nei, og så er det jo for eksempel, altså, da Tom Jones var 80, det var vel i våres, var det ikke det? Det var i juni, ja. Og det er klart, det er, da er det veldig artig, altså. Og det er jo bare at folk sender en hilsen og sånn, men det viser at folk er engasjerte, og at det betyr mye for folk. Det som er litt spennende også med Tom Jones, er at han gjennom denne The Voice har jo fått en ny vår med nye
unge tilhengere. Så han på en måte blitt gjenopptaget i Storbritannia i hvert fall. Ja, og jeg må jo si det, nå skal ikke jeg lyve på alderen altså, men jeg var jo ganske ung da jeg hørte Tom Jones skulle spille inn Prince med Kiss. Jeg tenkte, herre, hva dette for noe, ikke sant? For da, jeg følte jo på en måte at det var min musikk, ikke sant? At dette var for ungdommelig. Og han blåste jo alle til siden, altså det var altså så lekkert og flott gjort, altså, og nok en gang, altså sånn i overensstemmelse med både musikken og hvordan den var skapt og skrevet, og holdt på sin budskapet, for det var jo en veldig atroverdig sang, må jeg jo si. Jeg vil nok kanskje anbefale folk å gå inn på YouTube og høre litt på det han har gjort de siste årene, altså, for det er jo imponerende, så må jeg si, mannen er jo snart, han er jo 80 år. Han skulle vel egentlig ha vært i Tønsberg i år, tror jeg, men så kom koronaen, så det er vel utsatt til neste år. Så han turnerer jo også fremdeles, ja, faktisk store turnerer. Ja. Og det som er fryktelig rørende å tenke på, han, sine første år, det var jo i det som heter Working Men's Club. Vi har jo ikke noe tilsvarende i Norge, men hvis man sier at det var sånn forsamlingspub for de som var med i fagforeningen, så er det vel det nærmeste vi kommer, ikke sant? Alt var mye billigere der, ikke sant? Og så var det et møtepunkt. Og det var jo der han opptrådde, det var jo der han trådde sine barnesko, ikke sant? Og han holder fremdeles kontakten, altså. Og det er, mye er jo frivillig, ikke sant? Det er jo mye, i stedet for kakelotteri, så har de at i kveld underholder Tom Jones. Og det er jo til sånn, ja, til feriehjem for medlemmer og mye sånt nå, ikke sant? I stedet for kakelotteri, så gjør de det på den måten. Nå har han flyttet hjem til Storbritannia nå, vet du ja, det, eller? Ja, han bor i London. Ja. Ja, så han bor ikke i Wales? Nei, det gjør han nok ikke, og det kan man jo forstå, fordi at du må være, i hans bransje, så må man være nær storbyen, man må det. Men du, skal vi, Jostein, skal vi snakke litt helt til slutt om politikk? Ja, det kan vi gjøre. Om selvstendighets- og uavhengighetskamp. Det er jo et parti i Wales, også som heter Plaid Cymru, som jobber for et uavhengig Wales. Vet vi noe om hvordan Tom Jones stiller seg til akkurat det? Han er veldig for. Om han stemmer, det vet jeg ikke. Men han svinger i hvert fall det walisiske flagget veldig høyt, og har jo vært en forgrunnsfigur i, kan man kalle det frigjøringskampen, i hvert fall uavhengighetserklæringen. Og det er klart i disse tider, altså hvem vet hvor Storbritannia går? Og det er klart at den der uavhengighetstanken, som jo kanskje er mest fremtredende i Skottland, den har jo spredt seg til alle deler av samfunnet. Og kanskje ikke minst i lille Wales, ikke sant? Som på en måte uansett hvordan du snur og vender på, det er en liten lillebror. Og de har jo fremdeles sitt eget språk, de har sin egen identitet, og du må ikke spøke med den walisiske løven, altså. Men kan en fyr som Tom Jones ha noe å si for den walisiske identiteten også, tror du? Absolutt, og det er jo fordi at han er så hjemmekjær, og at han spiller på disse walisiske strengene, ikke sant? Og ikke minst idealen, ikke sant? Det er hjemmet, og det er naturen, og det er hardt arbeid, og du er ordentlig waliser. Og det er Tom Jones. Ja, det er han. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present. And our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order!